Daniel på Langesiden resorten. Oppi på badeland. For nå er det vinterkampen. Sånn til fritsatt er vinterkampen. Så har vi vært nede i Sandefjord, for vi har manglet en del varer. Se på denne! Skikkelig med fløy inn på! Nå skal vi sette det fram. Sånn der. Trenger ikke å se så dum ut. Så går vi. Åh! Nå blir det riper, og da må vi komme med erstatning og det hele. Hvem er her da, Fritz? Vet du det? Her er... Har du fått drøpp, eller? Jeg er helt sånn rullegardinen har gått ned. Slåss. Nei, det er ikke Slottsfjellet. Skal bare opp på Slottsfjellet hele tiden. Rømmegrøt. Rett inn, og det har jo ikke gått da, ser du. Så hvit som... Ja. Rømme. Her er det ikke Vikings og sånt nå. Her er det... Neve. Åh, ser han da. Skikkelig gorilla. Kom Fritz, nå skal du. Blir du... Hører du på meg? Ja. Veldig fint. Ja, herlig. Bra. Hallo! Hallo! Hei, wow! Gjør det ikke vondt da? Som hva? Fritz har jo alltid likt å se på sånne aktion. Vi liker jo han der, han vinneren, han sjøren. Han jammer vondt, og sånn han klarer på en måte å få lika seg ut av alltingen. Også han MacGyveren, han er veldig artig med tykkisen. Er det sånn at han kan få lov til å fighte litt? Ja. Får du noen kjappen? Det eneste du skal gjøre nå er akkurat det samme bevegelse nå. Ta imot slaget og sende det videre. Hører du? Du skal sende det videre! Yes, fint! Hæ? Prøv ikke ta tak i hånda mi. Ja, da må du følge med her. Det skal ikke ta tak! Gjør alt feil! Ja, det er bare å ta ham! Vi trenger ikke å kjefte! Det skal være trygg. Bare fordi at ikke du klarer det, så skal ikke du ta stakkars instruktøren, altså! Ta tak! Det som er viktig når vi jobber pedagogisk med ting, det er ja. At vi ikke kjefter, men for at da mister deltakerne. Hører du? Ja, det er egentlig det jeg snakker til nå, så. Ja, fordi at jeg pleier ofte å si det til Nya, men det går ikke gjennom. Jeg skjønner det, men jeg er sammen med det. Ja, vel. Blå. Yes! Herlig! Her! Bra! Bra! Ikke se, han blir så høy på seg selv. Dere trang ikke en sånn, jeg! Nei, vi har... Hvem har vi vært og hentet den i Sandefjord, skjønner jeg? Jeg synes du var litt utakknemlig nå. Vi kan gå av den. Nei, nå får hun ikke, for du er en svær igjen. Kjempekult å hilse på dere, og all den morsomme energien dere har, og ordentlig fight, da. Nå går vi. Sånn. Han var litt ekkel. La du merke det, Fritz, hvordan han skulle på en måte nedverdige deg. Hæ?